Takk for det, president. Jeg deler statsrådens historiebeskrivelse, og i forbindelse med både privatisering og deretter fusjonering, så var det helt fornuftig for noen år siden, for 10 år siden, 11 år siden, 4-5 år siden, den typen startsmekanismer for å sikre tillit i markedet, for å sikre at børsen, Oslo Børs VPS Holding, fikk den starten som man håpet at han faktisk skulle få. Så har det skjedd ganske mye utvikling etter det, president. Og det er ingen som utfordrer historien, om det var klokt eller uklokt å innføre dette. Men poenget med min interpellasjon, det var å se fremover. Og deler av grunnen til at jeg ønsker å se fremover, president, det er jo at Stortinget som sådan er jo ikke invitert av regjeringen til å ha et standpunkt om hvordan Oslo Børs skal utvikle seg. Det burde Stortinget faktisk blitt invitert til å ha en diskusjon om. Og dermed så tar gjerne Stortinget litt regi på egen hånd, og president. Fordi når Oslo Børs VPS kontakter departementet når det gjelder en del av disse, at man ikke kan konkurranseutsette en del av kjernevirksomheten, det var nok greit før. Nå i ettertid så ser man at Spania, Tyskland, Sveits, Polen og Østerrike, der har man klart tilsvarende. Deres børser har ikke disse vilkårene. Ser man på de norske bankene, som også er viktige i den norske kapitalinfrastrukturen, vel, alle de har felles infrastruktur gjennom felles datasentraler. President, ser du på Norges Bank sitt oppgjørssystem, så det er skilt ut til Ergo Group, og ikke noen krav fra departementet om at det skal de ha selv. President, derfor så ser jeg ingen logisk forklaring på at det at man skal ha 1 og 2 og gjerne 3 forskjellige avdelinger innenfor de samme selskapene, det var gårsdagens politikk, ikke nødvendigvis fremtidens politikk. For hvis det er et poeng, president, at vi ønsker å ha en selvstendig norsk børs, som er privatisert, som har norske eiere og norske styremedlemmer, så må det jo være noe attraktivt for eierne utover det at det er hyggelig å eie aksjer i en børs. Og blant annet det som jeg da prinsipielt ber om en liten diskusjon med statsråden om, det er at når vi tross alt har et generelt regelverk som begrenser et styrets utbyttepolitikk, med at Finanstilsynet kan få en innmelding om det, og så vurdere det om det er i henhold til regelverket, samtidig dette med en oppmykning i forhold til utsetting av kjernevirksomheten, som åpenbart ikke lenger har den samme betydningen som før. Og da, president, så varsler jo Johnsen, selv om han ikke så sier så mye om det i selve svarenlegget sitt, at man skal se på dette litt i fremtiden. Og da er det tredje spørsmål, president, kan han da ta Stortinget med på råd? For foreløpig så har Stortinget ikke hørt et pip fra regjeringen når det gjelder Oslo Børs i denne stortingsperioden.